Jeg søkte i Sparebank 1 Østlandet fordi jeg ble anbefalt at dette var en god arbeidsplass, og det har definitivt overgått mine egne forventninger. De erfaringene jeg gjorde når jeg startet banken var først og fremst det gode arbeidsmiljøet vi har. Jeg søkte i banken fordi jeg er glad i kundekontakt, og jeg liker å hjelpe kunder med å finne gode løsninger. Det gir meg veldig mye, og det bidrar til å gjøre arbeidsdagen min utrolig spennende og kul. Og så er det deilig å kjenne at jeg er stolt av arbeidsplassen min. Banken for meg er trygghet, trivsel og stadig nye utfordringer. Verdiskapning, både for oss som jobber her, men også for kundene. Og det gir meg veldig mye å hjelpe kunden fra start til slutt. Vi har det veldig gøy på jobb, og det er litt mer folkelig og mer humor enn det jeg forventet når jeg startet. Vi har et veldig bra aldersspenn her på kontoret som bidrar til et utrolig kult og morsomt miljø. Det er ingen arbeidsdager som er like, grunnet forskjellige arbeidsoppgaver i løpet av dagene. Og den daglige dosen av kollegaene mine, som jeg gleder meg til hver dag. Folk burde søke i Sparebank 1 Østlandet, fordi det er gode arbeidskollegaer, det er en sinnssykt brakt læringskurve, og det er veldig givende å jobbe her. Du skal søke fordi du tar del i et stort kompetansenettverk, gode utviklingsmuligheter og et fantastisk arbeidsmiljø. Og du kommer ikke til å angre. Jeg ønsker akkurat deg som kollega. Hva venter du på? Søk! Jeg vet at du ikke kommer til å angre. Så løp og kjøp, holdt jeg på å si. Løp og søk!